Jenny, nå må du drikke opp kaffen din. Olav, nå synes jeg du skulle finne frem den store kassen med julpynt. Ja, ellers så får jeg pynta til jul. Nå, jeg vet noe ikke. Jeg skjønner ikke hvor det ble av en, altså. Jeg har lett overalt. Ja, overalt. Jeg skjønner ikke hvor det ble av en. Ja, det var akkurat sånn som jeg skulle bruke transistorradioen. Ja, da var han vekk. Søstren min har opplevd akkurat det samme hun også. Da han skulle bruke handmikseren. Ja, da var han vekk. Han Kai, han sa at han hadde skiften han. Jeg lurer hvordan de har det på Rodos, du. De kunne ha noe sendt et kort. Kaffekannen er eksplodert, gutt. Åh, skal jeg lage ny? Ja, selvfølgelig skal du det. Kaffekannen er eksplodert, da. Ja, ja, men da gjør jeg det, da. De gule sidene. De gule sidene. Hva du sier, Benny? De gule sidene, altså siden i boken er helt gule, ikke sant? Akkurat som det kartet vi fant, ikke sant? Rustikt, ikke sant? Nå, det er jo det bare enkelt.